Let the water wash our bodies clean. Feel the clouds descend onto the ground. Lay down and dream. Oh, dream. Jeg har laget en utstilling her på Hella som heter Small Adjustments, som handler litt om hvordan vi ser verden rundt oss, og det handler om beskyttelse av barn i krigsområder. Shards of light are cutting through the charcoal colored air like a knife going deep. And your heart in my hands feels like home. Hva det vi kommer til å få se her da? Dere kommer til å få se norske barn som portrettert, og de portrettene sendt til krigssonen i Syria og utstilt der, og så det da blitt dokumentert. Og det disse bildene da, bildene av bildene som dere får se her. Og så det også tatt bilder av noen barn med syrisk flyktningbakgrunn som sendt samme veien, og de også utstilt her. Det har vært ganske spesielt å måtte forholde seg til at de som har hjulpet meg har måttet forholde seg til at det ligger miner rundt omkring der de skulle jobbe, og også udetonerte bomber kunne være. Og i tillegg så, hvis man ser på husene på bildene, så ser man jo at de kan rase sammen når som helst, og å gå inn i et sånt hus er ganske farlig. Det som så rart da, når jeg har jobbet med disse bildene, så i begynnelsen så sånn som dette bildet ser så dødt ut. Og man ser på en måte altså, trappene og sånne ting, men så etter hvert når jeg har jobbet med det, så har jeg liksom oppdaget så mye sånn spor av levd liv da. Det synes jeg kanskje det som har vært mest sånn spesielt. For når man ser på dette bildet, så ser det jo bare ut som betong, men hvis man studerer litt nøye, så plutselig så sitter jeg og jobber, og så finner jeg at her det jo faktisk ligger en olabukse, ikke sant? Det må jo være en historie her bak den. Og så ser jeg videre her, så finner jeg noe som ser ut som et juletre som er pakket inn i plast. Og så tenker jeg veldig på at noen må jo ha tenkt å bruke det til å ha det hyggelig med og feire jul. Jeg vet de bruker juletrær der. Og der ligger det liksom. Og det er så rart å se og liksom tenke på historien rundt. Hvor den familien som egentlig skulle ha det juletreet i stua? Hva skjedde? Jeg håper at folk kan møte seg selv litt. Jeg vil at de skal se bilder av barn med syrisk flyktningbakgrunn og barn som norske i de samme omgivelsene. Og sammenligne det, og se det noen forskjell? Det noe som likt? Hvis vi opplever at det forskjell å se de syriske barna i ruinene og de norske barna i ruinene, hvorfor det egentlig det, og hva sier det om oss? Det vel kanskje den refleksjonen jeg vil åpne for da. Open up our eyes and let the tears out.